Det er da han Kjetil Rekdal, som dere skjønner. Jeg snakket med en skuesett i går, ga uttrykk for at jeg var bekymret, eller bekymret, forbannet jeg var meg riktig å bruke, forbannet ved å styre sin inkompetanse. Hva vil jeg? Vil jeg like mye som jeg? Nå begynner jeg å ligne noe, vet du, men jeg har blitt kvitt daukjøttet, men nå trenger jeg indre filet, Bjarne. Men skjer det noe? Nei. Jeg er redd det kommer til å komme en hurtigtog til Ålesund før det skjer noe. Og det gjør meg frustrert. Skjønner dere? Skjønner dere hva jeg mener? Skjønner du, Bjarne, hva jeg mener? Hæ? Bjarne! Gi meg spiller av nå! Bjarne! Du vil aldri få ro! Hvis det ikke var for meg, så ville klubben gått ned! Forstår du? Forstår du? Bjarne! Nå skal vi bli bra! Bjarne! Så gi meg det jeg vil ha! Vil du ha suksess, må du få ting til å skje! Forstår du? Forstår du? Bjarne! Bjarne! Jeg har vært med på en mester på en fotballbane. Jeg vet hva det dreier seg om. Jeg har tatt verdens viktigste straffespark. Ikke noe problem. Jeg blir ikke imponert av et brassespark om året. Jeg har aldri tapt mot Brasil i året, hvis du skjønner hva jeg mener. I Hertha Berlin så lærte jeg tysk kvalitet. Jeg lærte tyskerne etter han også. Jeg nytter ikke å stå bakerst i suppekøa hvis du ønsker å vinne og bli best hver gang. Skjønner du? Skjønner dere? Skjønner hva jeg mener? Skjønner du, Bjarne? Bjarne! Gi meg spiller av nå! Bjarne! Du vil aldri få ro! Hvis det ikke var for meg, så ville klubben gå ned! Forstår du? Forstår du? Bjarne! Nå skal vi bli bra! Bjarne! Så gi meg det jeg vil ha! Skal klubben ha suksess, må du få ting til å skje. Forstår du? Forstår du? Bjarne! God kveld, vi starter med den heftige ordkrigen mellom Ålesund-trener Kjetil Rekdal og styreleder Bjarne Haagensen. Suksess-treneren etterlyser en gjennomtenkt strategi for klubben og mener det inkompetente styret fullstendig mangler ambisjoner. Ifølge Kjetil Rekdal har han ikke skjønt forskjellen på import av spillere og eksport av klippfisk. Styrelederen fnyser av påstanden og ber Kjetil Rekdal holde seg langt unna klubbens økonomiske drift. Det Kjetil Rekdal en gang kunne var å ta straffespark, tordner Bjarne Haagensen. Sterke krefter står med andre ord steilt mot hverandre i den fremgangsrike Sunnmørsklubben, og det er ingen tegn til hverken forsoning eller våpenhvile. Spørsmålet en hel landsdel og TV 2 nå stiller seg, hvem av de to stabbokene går seieren ut av striden? Siste ord er definitivt ikke sagt. Skjønner du noe? Skjønner du hva jeg mener? Tenk til å skje. Forstår du? Forstår du?
Men det var min Kjetil Rekdal. Da det Herman sin tur til da å tolke part 2 I saken. Bjørn Haagensen. Hvis du snill, skal du kanskje få en spiller til, den du peker på. Men nå må du forstå at du ikke kan si det du vil til TV 2 og NRK, hvis du snill. La oss inngå et kompromiss. Du slutter med ditt gnål. Da skal jeg kjøpe en spiss, en som skårer mål. Men la meg slippe å se at du blir helt rabiat. Så gå og ro deg ned på en kroneautomat. Hvis du fortsatt slem og ikke vil gi meg fred, henter jeg hjem Diego og Didi. Nå pengene på bordet, til din disposisjon. Så kjøp en av de store, en til en 8-10 million. Så vis at du kan, at du har teft. Vis at du mann, din kveite kjeft. Kommer nok nissen med en spiller til, hvis du snill, hvis du snill. Kjetil. Herman Ekeberg som Bjarne Haagensen. Det gikk bra det, Bjarne, gjorde det ikke? Ja, tommelen opp. Tamsatt.